Dette lederkasten fra arbeidstakerorganisasjonen Lederne. Her får du innblikk i god ledelse. Hjertelig velkommen til en ny episode til lederkasten fra arbeidstakerorganisasjonen Lederne. Mitt navn er Sverre Simen Hov. Jeg jobber jo i Lederne, og i dag har vi med oss Mette Fossum, som mange nok har sett i litt ulike sammenhenger opp gjennom en god del år. Hun har den siste halvannet året jobbet som bærekraftsansvarlig i Reitan Handel. Det er jo da kjent som morselskapet til store og kjente merkevarer som Rema 1000 og Uno X. Nå er hun akkurat ferdig med den jobben og skal videre i nye og spennende ting. Har jobbet mye med kommunikasjon både i Rema 1000, i Norges Bank og i Nærings- og handelsdepartementet. Og har nå et veldig sterkt fokus på bærekraft. Hvordan etablere bærekraftige norske selskaper. Det skal vi få høre veldig mye mer om, og det gleder vi oss til. Hjertelig velkommen til lederkassen, Mette. Tusen hjertelig takk. Det er hyggelig å være her. Vi må jo starte med de lederjobbene du har hatt. Jeg nevnte en del av de, men jeg tror kanskje at en del å huske det fra TV. Stemmer ikke det? Jo, jeg har jobbet en god del år som politisk reporter i TV 2. Og så var jeg nyhetsanker og programleder på TV Norge. Så jeg har gjort det også. Du har vært både foran og bak kamera og jobbet med kommunikasjon og strategier lenge. Ja. Bærekraft. Det er jo noe som vi ser får mer og mer fokus i norske virksomheter. Og mange vil kanskje tenke at her er det en motegreie som alle bare må kaste seg litt på. Har du alltid følt liksom, det engasjementet rundt bærekraft, eller har det kommet mer og mer de siste årene? Jeg har nok alltid vært engasjert i veldig mange temaer innenfor det som ble kalt bærekraft på 80-tallet gjennom Gro Harlem Brundtland. Fordi jeg vokste opp i en veldig politisk engasjert familie. Mamma var stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet i mange år, og pappa en engasjert samfunnsborger, så vi hadde veldig mange diskusjoner hjemme. Men når jeg egentlig begynte å ordentlig kjenne på det, var da jeg ble mamma første gang i 2003, og datteren min som spytta ut all barnemat ville ikke spise noe av det jeg kjøpte i butikken. Og jeg kjøpte til og med merker som jeg hadde hørt om var bedre enn andre. Da jeg selv smakte på det, så kjente jeg at det var veldig mye salt i den maten. Og fra da begynte jo jeg da, som sikkert mange andre mødre den gangen, å lage barnemat selv. Og ble veldig, veldig opptatt av hva maten inneholdt. I forhold til sprøytemidler og konserveringsmidler og tilsetningsstoffer, alt det. Og det engasjementet har jo vært med meg egentlig hele veien om hvordan jeg kan være med og bidra og endre. Sånn at jeg, og så høres det her veldig politisk korrekt ut da, men kan jeg være med på å bidra til at verden blir litt bedre for mine barn? Det har vært en sånn ledestjerne for meg hele veien. Mm. Og så tok du det engasjementet inn i dagligvarebransjen etter hvert. Ja. Og du nevner jo veldig relevante eksempler for varehandelen. Ja. Vi har jo mange ledere på ulike nivåer som lytter. Og det er ofte veldig fokus på at det her må komme fra øverste hold og sildre ned. Men tenker ikke du også at her er det ting som den enkelte kan gjøre, både på sin arbeidsplass og i sin jobb, for å rett og slett sørge for mer bærekraftig virksomhet? Jeg tror at man må tørre å gjøre det veldig enkelt. For da jeg begynte i Rema, så fikk jeg beskjed av sjefen, Ole Robert Reitan, om å lage en hjertestrategi. Og med det så skulle vi kartlegge alle de initiativene vi hadde i hele Rema. Og da begynte vi å kalle det for ansvar. Den gangen var det jo corporate social responsibility. Veldig krevende ord å si i en virksomhet der man sier at det enkle er ofte det beste. Så det gjorde vi, og så kalte vi det ansvar i stedet. Og da fikk vi jo inn en haug med initiativ og forslag til den kartleggingen vi gjorde da. Fordi at plutselig forsto alle at samfunnsansvar, det var jo noe vi gjorde liksom utover det man var pålagt å gjøre. Og da, altså vi fikk jo inn et vell av saker
som våre kjøpmenn og ansatte og selve virksomheten drev på med. Og fra da lagde vi strategien vår. Men jeg tror du som leder da, som sitter der ute, må ha evnen til å bare se inn i egen bedrift, og så begynne å kartlegge alle disse tingene man gjør utover det man er pålagt. Og så må man også se hvor er det vi har størst påvirkning på bærekraftstemaene. For eksempel miljø, det er en ting, men likestilling og mangfold er noe annet, eller hvordan man tilrettelegger bedriften sin for funksjonshemmede, for eksempel. Så hva er det vi gjør, og hvor har vi størst potensiale? Og hvis du driver i privat virksomhet, altså hvordan har man størst også businessmuligheter innenfor bærekraft? Det tror jeg er utrolig viktig å få kartlagt og diskutert før man på en måte vet hvor man skal gå, da. Hvilke konkrete tiltak fra toppen av hodet var det dere liksom helt klart og tydelig identifiserte som dere kunne gjøre helt konkret da, fra starten av i Rema 1000? Ja, det er klart det hjelper jo veldig å ha engasjerte medarbeidere og en engasjert eier som Ole Robert Reitan, som var på reise i 2012 i Malaysia og Indonesia og så med egne øyne at regnskog som da var hogd ned. Og tenkte gjennom utfordringen knyttet til palmolje, som er verdens billigste matolje og svært effektiv. Men hvordan vi i Rema da kunne gjøre noe med det. Så han ga beskjed om at nå må vi få kartlagt og redusert palmoljebruken vår. Palmeoljestrategien ble jo til da, ved at man først kartlegger, ser hva vi kan gjøre innenfor eget hus, altså egne merkevarer. Og deretter, etter det, begynne å kreve av leverandørene at de skulle redusere palmeoljebruken i de produktene vi kjøpte av dem. Og den strategien har vi på en måte brukt hele veien, og det har medført altså, de mest banale diskusjonene som vi har hatt og løst. Altså, jeg som bærekraftsansvarlig måtte diskutere med de som jobber med brød og bakevarer, om det var hensiktsmessig å kutte ut palmeoljen når wienerbrødene ble så mye flatere. Da kom vi jo frem til at vi solgte like mye wienerbrød som før, så det var like greit å ta det ut. Sånn har vi hatt en rekke helt enkle, konkrete diskusjoner om hvordan vi har drevet bærekraft. Og så er jo Rema 1000 en kjempestor virksomhet som har selger store volum hver dag. Så når man først tar et sånt grep, så får man jo også ganske store resultater. Og så tror jeg de fleste bedrifter også jobber jo hver eneste dag med å kutte kostnader, for eksempel. Og det å ha et miljøperspektiv på det vi har jobbet med hele veien, det har jo også medført at vi har redusert kostnadene våre i forhold til energibruk, altså strømregningene, ved å bygge butikkene våre annerledes, eller innføre solcellepanel, eller endre til LED-belysning. Altså det å gjøre disse sånn mange, mange små tiltak har jo igjen da medført at Rema 1000 i dag er en av verdens beste virksomheter på klimaledelse. Det er noe vi har jobbet med over mange år, og mange små tiltak. For du tenker jo at i tillegg da til det litt sånn idealistiske arbeidet, så er det også en økonomisk, et insentiv her økonomisk til å da, rett og slett tjene penger på å være bærekraftig. Men tror du også kanskje at det kan ligge en liten sånn mental sperre hos veldig mange, at sånn har vi på en måte alltid gjort det, sånn er det greit å bare fortsette å gjøre? Nei, da vil du ikke overleve som virksomhet, tror jeg, i de kommende årene, hvis man har den tankegangen. Jeg tror at man må ta bærekraft inn i forretningsmodellen, eller jeg tror du blir tvunget til det, rett og slett. Så hvis du ikke evner å se at dette kreves av deg i fremtiden nå, så har du ikke noen business om 10 år. Du er nødt til å se på altså risikoen i det å drive virksomhet i dag innenfor bærekraft, så vil det komme en rekke krav, lovpålagte krav, om utslipp for eksempel, eller andre ting som vil medføre store kostnader for deg som bedrift. I tillegg til det så har du jo kundeadferden endrer seg jo betraktelig. Med de yngre generasjoner som kommer inn i arbeidslivet nå for eksempel, de er jo mye mer opptatt av å jobbe for bedrifter som har gode verdier og holdninger som er åpne og transparente, og som er likestilte og mangfoldige. Så hvis du skal rekruttere
gode ansatte fremover, så er det jo nødt til å være en bedrift som har fokus på det. Det samme gjelder altså miljøet. Du vil ikke overleve økonomisk hvis du blir avgiftsbelagt herfra til evigheten, fordi du slipper ut veldig mye klimagasser, for eksempel. Så når du skal på en måte jobbe med en bærekraftstrategi nå, så må du jo ha en risikoorientering til tema bærekraft. Risiko er jo ikke bare nedside. Risiko er både utfordringer og muligheter. Men du må være veldig klar over hva slags verden man går inn i nå. Bare se på hvordan EU jobber med sitt klassifiseringssystem, taksonomien, eller Green Deal, som er en overordnet EUs miljøpolitikk, vil jo bare kreve at selskapene må endre seg hvis de skal få lån til investeringer, eller hvis de skal få gode betingelser i fremtiden, så må de jobbe med miljøprofilen sin. Så her begynner det faktisk å brenne et lite rødt lys, for å si det på den måten, for veldig mange virksomheter som kanskje enda ikke har tatt helt tak i det, for det vil komme veldig mye fra overordnet nivå nå som ledere på alle nivåer blir påvirket av. Ja, det holder ikke lenger å si at dette er noe som hun der CSR-dama holder på med, sånn som det tidligvis kan være i noen virksomheter. Det er ikke noen satellittvirksomhet på siden av forretningen som egentlig mange bedrifter organiserer bærekraftsarbeidet i dag. Dette må inn i forretningsmodellen, og det må inn i daglig drift. Hvis man ikke tar dette inn i hele forretningsstrategien, fremover, så tror jeg at man vil få store utfordringer. Du kjenner jo godt til arbeidet her. Du er litt inne på EUs arbeid. Hvordan vil du si på en måte at Norge, norske virksomheter, forstått kanskje myndighetsnivå, ligger i forhold til andre land? Er vi så flinke som vi kanskje tror at vi er, eller ligger vi litt bakpå? Jeg mener vi ligger bakpå, på veldig mange områder. Jeg har jo hatt gleden av å jobbe med selskapene våre i flere land i Reitan Handel. Og der ser vi jo at blant annet Rema 1000 Danmark har jo lenge, i mange år, jobbet med økologi. Og økologi er kjempestort i Danmark. Altså, og Rema 1000 Danmark ble jo nå kåret til Most Sustainable Brand, og er jo den mest populære merkevaren før Lego i Danmark, nettopp fordi de har ekstremt fokus på matsvinn og økologiske varer. Og her i Norge ligger vi jo langt bak i forhold til økologi. Kanskje bare 2% av omsetningen av dagligvarer i dag er økologiske. Vi har veldig sterk tillit til myndigheter og til norsk landbruk, og det er med god grunn. Men vi har jo lenge ikke hatt så stor konkurranse utenifra, altså vi har ikke sett helt behovet for og endre oss. Men nå som kravene kommer om at du må bruke færre sprøytemidler, altså redusere mengden sprøytemidler, redusere mengde plast, altså EU-direktivene som nå kommer på løpende bånd til Norge, hvordan skal vi da innrette virksomhetene våre etter det, når vi faktisk må? Og her mener jeg vi blir litt slept etter, i stedet for å ligge foran. Mange norske virksomheter forsøker å gjøre en veldig, veldig god jobb, så jeg vil ikke si at det er sånn, bare er sånn. Men vi har heller ingen sånn kjempegod drahjelp fra myndighetene heller. Altså, jeg opplever jo politikere som egentlig ikke så veldig fokusert på bærekraft i alle bransjer. Man er selvfølgelig nødt til å fokusere på olje og gass, for det er jo en kjempestor utfordring for Norge. Men på alle andre bransjer har man egentlig ikke, er det ikke myndighetene som går foran. Det er nok enkelte bedrifter som gjør. Mm. Næringslivet er faktisk på mange måter i front og foran. Ja, fordi man ser kundene, at kundene er i ferd med å endre adferd. Og kundene våre, de reiser jo rundt i, eller ikke det siste halvannet året kanskje, Men bare, det er jo bare å ta seg en tur til London og se alle disse restaurantene og kaféene som dukker opp, hvor alt er organic. Og flere produkter claimer at de jobber bærekraftig. At det må være en label på de produktene vi har. Og det er jo fordi at kundene ønsker seg at selskapene da, og de produktene man kjøper,
De er bærekraftig produsert. Du Mette, du har jo en kommunikasjonsbakgrunn som ligger i bunn, og du har også en politisk bakgrunn. Du har jobbet både i politikken og i næringslivet, og med kommunikasjon veldig mye av veien her. Ja. Jeg vil tro at det er mange som frykter litt den kommunikasjonsbiten rundt det her, for du skal ha ansatte med, du skal kanskje ha kunder med. Ja. Når du da setter opp en kommunikasjonsstrategi for å kanskje endre selskapet ganske drastisk. Mm. Du opplever kanskje motstand, fordi noen kan bli redde for jobbene sine, det er jo helt naturlig. Ja. Hvordan ville du lagt opp en sånn kommunikasjonsstrategi, sånn helt overordnet fra starten av? På bærekraft, tenker du? Ja. Altså, jeg kan jo bare si litt om den erfaringen vi har hatt i Rema da, fra allerede 2014, så lagde vi jo en forretningsidé som handler om kunden først, og at kunden skal få kjøpe varer til den laveste prisen. De varene er av høy kvalitet, og det skal være produsert og solgt på en ansvarlig måte. Det er forretningsideen til Rema 1000 Norge. Og den ble laget fordi at vi ønsket at det skulle, altså alle i vår virksomhet skulle kjenne på at det var dette de måtte levere på. At det var dette de ble forventet at de jobbet etter. Ikke bare de økonomiske resultatene. Og så bygde vi jo det opp under det, den forretningsideen, med da en ansvarspris som vi delte ut til de i Rema, særlig kjøpmenn, som hadde gjort noe utover det man var pålagt å gjøre. Så der ga vi prisen til kjøpmenn som hadde hatt norsk kurs og arbeidstrening for flyktninger. Det var folk som hadde støttet ulike prosjekter i hjemkommunen sin. Det var folk som hadde jobbet med dyrevelferd i Norsk Kylling. Så fikk den prisen, og vi snakket veldig mye om det. Og så hadde vi tema hvor vi gikk gjennom om regnskog og palmolje. Veldig mye opplysning gjort på en veldig sånn enkel måte. Vi hadde til og med lagt tegnefilmer om CO2-utslipp og palmolje for å lære opp egen organisasjon. Og så har vi jo hele tiden også fått fram de gode eksemplene, sånn at folk kjenner på en sånn veldig stolthet av å jobbe der. Og da gjennom for eksempel ansvarsprisen og andre ting, men et sånt fokus på det hele tiden, at dette også er viktig for oss. Ikke bare ren inntjening, da. Og det var jo alle lederne i organisasjonen snakket om de samme tingene. Så denne forretningsideen, da, det var noe alle måtte kunne lære seg utenat. Og alltid var et tema hver gang vi hadde møter. Jeg tror liksom å bygge opp en, hvert fall en veldig sånn stolthet av det man bidrar til, og gjøre det på en litt sånn enkel, tilgjengelig måte, det tror jeg er veldig viktig, fordi at det er veldig mange som blir skremt av ordet bærekraft. Det har jo utviklet seg sånn at mange som jobber med bærekraft, de blir en egen sånn, hva skal jeg si, ikke egen liten klan, men det blir folk som kan enormt mye om veldig kompliserte tema. Og så føler også ledere seg, altså gjerne administrerende direktører, føler seg litt dumme fordi de ikke har rukket å sette seg inn i alt dette med CO2-utslipp og net zero og science-based targets og alle disse som vi som jobber med det forstår. Og det å gjøre det da enkelt tilgjengelig for lederne er også en viktig kommunikasjonsoppgave, så man kjenner at man forstår det og dermed forplikter seg til det. Det har vært en av mine viktigste oppgaver, også som jeg både har hatt kommunikasjonsansvaret og bærekraftsansvaret. Og så er vi jo inne på kommunikasjonsbiten, og vi snakker mye om bærekraft. Mm. Men du har jo hatt en jobb gjennom en god del år som har innebært stor synlighet, mange henvendelser fra media, og der du kanskje iblant også har følt at her er jeg oppe i situasjonen som jeg nå må håndtere, som er vanvittig tøff. Vi husker jo for det er et par år siden tilbake hele strategien rundt det med bestevenn og alt som skjedde i media rundt den. Mm. Hva tenkte du da? Hvordan taklet du det når du plutselig hadde sikkert flere tusen henvendelser fra media som forventet å svare veldig kjapt? Ja, det var en veldig, veldig krevende situasjon. Da hadde jeg jo heldigvis mange års erfaring bak meg. Men samtidig så var vi en liten stab, og vi hadde jo nesten 50 000 henvendelser på bare en måned fra sinte kunder og journalister som ville ha svar, og veldig mange spørsmål internt også. Og det var jo litt krevende. Det jeg
Hva skal jeg si, det jeg først og fremst veldig takknemlig for, jo da å ha hatt de få som var på teamet mitt, og det vi jobbet sammen, vi hadde en veldig god informasjonsflyt sammen. Og så måtte vi også lære oss at du seire, det litt sånn vanskelig å måle i en kommunikasjonssammenheng, for noen ganger kanskje en seier å klare å få redusert et dårlig inntrykk. Og jeg prøver å si det noen ganger som at det bedre å tape 10-5 enn 10-0. At det var en seier for oss da. Nå ser jeg jo på den tida der i 2017 som en vanvittig sterk erfaring. Det var personlig veldig krevende, men jeg har jo lært veldig mye, og det som kommunikasjonsleder å være veldig nøye på forarbeidet til den type hendelser, er å få tid til med organisasjonen til å gå gjennom en veldig solid omdømmevurdering, altså en risikovurdering av det vi skal gå inn i nå. Altså det å, ofte får jo kommunikasjonsrådgivere veldig lite tid sammen med andre i ledelsen til å diskutere omdømme. Og det jeg ønsker å jobbe med er jo nå videre i mitt virke, er jo en metodikk som på en måte er veldig, veldig konkret på hvordan man raskt kommer opp med en vurdering, en omdømmevurdering, av de ulike casene man skal inn i proaktivt. For det ser jeg har vært utfordrende også i ettertid å dokumentere hva man har gjort. Eller legge opp saker til beslutning. For det ofte så har man jo bare lyst til å gå ut og forsvare noe. Og si veldig mange ting som kanskje ikke treffer så bra. Og ikke forstår helt det landskapet man går inn i og skal komme et budskap i. Men jeg er i hvert fall veldig glad for at jeg har denne erfaringen med meg. For ellers så tror jeg ikke jeg hadde klart å se det sånn. Og du var jo relativt ung når du ble ansatt som kommunikasjonssjef i Nærings- og handelsdepartementet. Mm. Hvordan var den opplevelsen? Nå har du sikkert reflektert mye på det, men å bli kastet inn i en såpass stor lederjobb egentlig da, som relativt ung. Hvordan ser du tilbake på det? Først og fremst så vil jeg jo si at det var, det har jeg som tenkt på rundt altså, hvordan jeg ønsker å være som leder, fordi at den lederen som ansatte meg da, det var Per Sanderud, han var departementsråd i Nærings- og handelsdepartementet den gangen. Og han fortalte meg at han så meg som en slags sånn dark horse i den oppløpet til den jobben. Da kom jeg rett fra kommersielle TV Norge, og jeg vet at i embedsverket i departementet så var det, liksom, det var litt spesielt også å tørre ansette meg. Men han var en klok, erfaren leder, og turte å se meg for hva jeg kunne bli. Ikke bare det jeg var akkurat da. Og det er en sånn ting jeg har tenkt på mange ganger, det må jeg se etter når jeg ansetter andre, og tørre det. Og se hva er potensialet, hva kan disse menneskene bli? Ikke bare hva de er akkurat nå. Så den sjansen følte jeg at han ga meg, og da blir man jo veldig bevisst på at man skal levere. Jeg hadde også en fantastisk næringsminister den gangen, Dag Terje Andersen, som tok meg med på alt mulig. Og turte å liksom høre på meg som yngre, kanskje litt sånn, hva skal jeg si, uvøren i faget. Han husker at han sa til meg en gang, herregud, det er jo du trenger jo ikke å si noe, jeg skjønner hva du mener. Og der hadde jeg sittet i et møte helt sånn der, urolig, fordi at jeg var så uenig i det han sa. Men han var raus og ga meg den plassen, det rommet. Så jeg fikk en veldig fin start som leder i en veldig krevende jobb, men som jeg aldri ville vært foruten. Det var jo en helt fantastisk tid i Næringsdepartementet. Og så har du jo vært ganske opptatt da, etter det av å tenke det med mangfold, hvis det er kjønnsforskjeller, rett og slett få inn flere kvinner eller flere menn da, i ulike posisjoner. Hvorfor er det så viktig for deg som leder? Det var litt også det, når jeg tenkte på det jeg sa om Per Sanderud, da, som tør å ta inn en dame på 32 som ikke har så mye ledererfaring, skal inn i en så tung jobb. Og så når han turte å se det, så må jo jeg også tørre å se det hos andre jenter, som har masse å komme med og veldig mye iver. Så jeg har virkelig prøvd i alle de jobbene jeg har vært, og bygge opp jenter rundt meg som har fått store oppgaver og stort ansvar som nestledere og store prosjekter. Det har jeg bevisst jobbet med, og så er jeg ikke sikker alle vil si at jeg har lykkes i det, men jeg har nå i hvert fall prøvd og tenkt gjennom det.
Og jeg har jo mange, altså jeg har sett også mange fine, flinke kvinnelige politikere som også har vært sånn bevisst dette i veldig mange sammenhenger, og det å for eksempel la en kvinnelig journalist stille spørsmål først, det å på en måte tilrettelegge, fordi at nå kjenner jeg, jeg kan ikke si at alle er som meg, men jeg har jo kjent mange ganger på den der usikkerheten på om jeg kan påta meg så store oppgaver. Jeg har jo selv tenkt meg at små barn, at dette orker jeg ikke mer. Jeg vil gjerne jobbe deltid. Jeg vil gjerne altså, gjøre alt jeg kan for å få et bedre liv, for jeg synes det har vært så vanskelig å kombinere. Men da har jeg heldigvis hatt noen kloke folk rundt meg som har sagt at dette er jo, du kan jo i mye større grad styre livet ditt når du er leder. Du kan bestemme når du jobber, når du leverer. Jobber du som ansatt, så har du jo kanskje mye større krav på deg. Så for å hjelpe kvinner til å forstå det, at det å ta på seg en lederoppgave kan også bety større frihet, bare du leverer. Og det har vært litt sånn virkelig kjepphest for meg da, også når jeg snakker med andre jenter som ikke tør å ta på seg lederoppgaver fordi de er redde ikke får tid nok hjemme, så har jeg vært litt streng på akkurat det. For jeg har hatt altså mange år som leder som jeg har følt akkurat på, jeg har jo friheten. Og tenker du da at her har lederen egentlig et særskilt ansvar for å legge til rette da, og også da få fram de dyktige kvinnene som du er inne på, som kanskje tenker sånn, og derigjennom å miste karrieremuligheter? Ja, og så mister man jo kjempeflinke folk, altså muligheten til å få kjempeflinke folk ombord, fordi man ikke er noe flink i de samtalene når man rekrutterer. Jeg har hatt så mange samtaler med ledere og sånne ting som sier, ja, men jeg har spurt mange ganger, hun vil ikke. Ja, men har du spurt om hvorfor? Har du gått inn i liksom hva slags muligheter det ligger i å være leder? Du må jobbe litt annerledes med damer enn menn på akkurat måten du rekrutterer på. Jeg tror du får 10.000 ganger igjen hvis du bruker litt tid på det. For eksempel en sånn ting som veldig mange sier er sånn, ja, hos oss er det en livsstil å jobbe. Det er en ting som skremmer vekk veldig mange damer. For de ser for seg at du er på jobb 24-7, og det går ikke. Hvis du legger det frem som at du har frihet til å velge i større grad hvis du er leder, det tror jeg det er en annen approach som treffer bedre. Bare helt sånne enkle ting har i hvert fall hjulpet meg i rekrutteringen av kvinnelige ledere. Da. Vi nærmer oss en liten avrunding, Mette. Ja. Du har nevnt noen navn allerede, men allikevel så har jeg lyst til å spørre deg om det er noen, liksom, i din egen ledergjerning, om det er noen du har sett litt ekstra opp til og blitt litt ekstra inspirert av som lederforbilder, og hvorfor i tilfelle? Ja, nei, da kan jeg jo svare så enkelt som mammaen min da. Fordi hun var jo som sagt stortingspolitiker i mange år. Hun var rektor og rådmann og sykehusdirektør til slutt. Og hun var jo uredd, veldig sånn nesten til tider litt skamløs. Ikke det at jeg er det, jeg er ganske langt fra det, men hun var veldig modig og turte å stille spørsmål ved mange ting. Hun var raus og ikke minst nysgjerrig. Det tror jeg, hvis du slutter å være nysgjerrig og lure på ting og lære deg nye ting. Hun lærte seg for eksempel på gamle dager å snakke bosnisk flytende. For hele tiden, vi har masse bosniske venner, så hun ville lære seg å snakke med dem. Så det å hele tiden tenke at det der kan jeg ikke, det må jeg lære meg. Ha den holdningen som leder, det tror jeg vil først og fremst gjøre deg til en bedre leder, men også gi deg et spennende liv. Mette, hjertelig takk. Det er spennende både å høre på det og inspirerende i forhold til bærekraft, alt det du brenner for. Og du skal gå inn i noen nye prosjekter nå, som vi nok mange kommer til å følge litt ekstra nøye med på. Takk for at du hadde tid til å bli med oss i dag. Det var veldig hyggelig å være her. Tusen takk. Og takk også til deg som har enten lyttet på eller sett på Lederkasten i dag. Vi er som alltid veldig interessert i innspill på både temaer og potensielle gjester. Og da er det bare å sende en e-post egentlig, rett og slett, direkte til meg. Det er sverre@lederne.no. Så tar vi med det med oss videre.
Ønsker dere alle noen riktig fine sommerdager, sommeruker. Husk å sjekke kurs- og kompetansekalenderen til lederne, så nå etter hvert fylles med mer fysiske kurs utover høsten. Det skal jo bli fint å møtes fysisk igjen. Og så er vi tilbake om ikke veldig lenge med nye og spennende gjester på Lederkanalen.